Det begynte jo allerede da jeg var liten jente og jeg klatret i trærne. Jeg satt og drømte om ganske store hus, flott, jeg hadde god fantasi, så så jeg har liksom bært det med meg hele veien. Min første tanke når Therese kom var vel egentlig at ja, sånn er de på Austevoll. Velkommen til oss. Det første som treffer deg er jo gjerne litt av utsikten. Her har vi da fått det høyt under taket, veldig luftig. Og det er vi ganske fornøyd med. Store vinduer. Her har vi kjøkkenet. Vi er jo veldig glad i å stelle til middager. Det kan vi gjøre her. Jeg heter Therese Njåstad, og jeg er gift med Lars Heine Njåstad. Og vi bor på Stolmen. Stolmen er en liten øy helt vest i havgapet. Ligger midt i Nordsjøen. Det er ca. 200 fastboende her. Utgangspunktet var at vi hadde litt lyst på et større hus. Jeg har jo hatt en drøm om å bygge hus fra jeg var liten jente. Synes det er veldig kjekt og liker design. Så dette er vel egentlig en liten drøm som har gått i oppfyllelse for meg. Nordsjøen ligger rett her på sørvest, og vi ser på en måte brenningene når de kommer inn og så slår imot neset her nede. Det har jeg vært litt tanke for, at vi har kunnet bøyd litt i høyden, sånn at vi kommer opp i denne utsikten her og får tatt inn Stolmasundet. Jeg har fått litt bemerkninger på det, at jeg trodde ikke tomten kunne være så bra. Men det handler jo om å utnytte litt av det du har. Hvis noen spør meg om jeg skal beskrive huset, så jeg tar jeg litt den mer kule varianten. Jeg sier rett og slett at det er funkislua. Så vi kan se om vi kan hive høy opp på hemsen her og tørke av hvis vi vil. Man hadde sikkert gått utover parketten, men... Therese, hva skal jeg vise deg? Nei, jeg har tatt med tegningene. Ja, det var sånn det startet alt sammen. Etter jeg hadde tegnet og hadde ideene boblet, så måtte jeg finne noen som kunne bygge dette. Prosjektet startet med at Therese tok kontakt. Jeg synes da hun hadde tanker hun hadde rundt dette her var så interessant, at jeg ønsket å kalle hun inn til et møte. Sjekk her da. Det er jo... Her var det en som var opprinnelig. Med to, ikke bare en. Så flyttet vi den over. Vi flyttet den, så lå vi den lenge. Den var ideene. Det var ikke helt innenfor vanlig huskatalog-hus, men ja. Så da, Leif Inge, han sa seg villig til å møte meg. Så nå har jeg kommet på kontoret der, da, så tror jeg han lurte litt på hva kjæringen dette her var, og hva hun hadde med seg, for jeg hadde jo med meg et par sånne tegninger som jeg hadde tegnet for hånden, og så et utskrift av en 2D-tegning av romplanen. Ja. Så da så han litt skjevt på meg og tenkte, ja, hva vil hun her? Men han lyttet nå til hva jeg sa da, han ble litt sånn tent på ideen, tror jeg, for han... Han så det at dette her var ikke helt et A4-hus. Etter å ha vært i denne bransjen så lenge, så er det egentlig det er ingenting som er et problem. Alt er vel egentlig bare en utfordring. Det som preger dette rommet her når du kommer ned trappen, er jo peisen med integrert TV. Noen av disse her peisleverandørene trodde vi var ikke riktig vel bevart når vi ville ha TV inn i peisen. Men vi fikk det til. Men det er noe spesielt. Det finnes kun ett av dette huset, enda. Jeg tror det er et hus som imponerer litt, og det er litt kjekt. Det er akkurat det vi var ute etter på en måte. Men den beste delen er at huset overrasker oss hver dag selv. Og det er ingenting som er kjedelig enn så lenge i hvert fall. Så det er noe nytt. Du har ikke lyst til å reise vekk i helgen, vet du, for vi er jo nettopp på hotell. Ja.